Hei tid, så det atter her vi en nødgjent parti av Gjerstamal. Og vi dere, Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson som redigerer Ljøa, Paul Fære og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen, vi er hjertelig velkommen til å hente parten av Gjerstamal. Og jeg får spørre Paul hva du hånden ligger av hjertet i det. Det at her i Johannes Heitjan, så det han byer, altså. Han byer for jag. Og som i årene altså skulle komme til trygg, og han nevner det. Ja. At det som i årene akkurat skulle komme til trygg. At det skulle være øyta. Det er ofte ikke mer sinter. Et eller annet kan jeg gå. Og noe annet. Og i samband vid det, han sa tjenest og hvordan han omgatt forsømte tjenest nå. Selv om han visste hva han gikk frem med det, altså. Akkurat, ja. Det rent sagt, jeg måler kjenner ikke om menneskene, at det vita at det bor mer, og så færre ofte tankene holdt der av veier, og det klarer ikke at fungere og ges ned som ligger fyrir framme. Nei, akkurat. Ja. Men som han hei elskar synder, så elskar han det lykka til enda. Ja, det stender her. Ja. Ja. Så her stender så er det jeg også, at han som er det, jeg skal lykka til enda, så skal det lykka til enda. Og øyne til at det er jo gjort altså, så var det samme vittamene. Jeg minnes det at Axel Skale sier innenfor når møtet jeg Tofton, at det var så, og huskant jeg gjorde, skulle være samme vittamene til første brevbrødet. Ja. Men det gjør det har han ikke nækka på sjur. Han skulle jo fått for å sitt verska. Selv om det var øyelig tungt at hoksa om. Ja. Og så sier han til allikevel, og det som du gjør det kjøttet, skjønner du? Det han sier det. Han sier det langt vi han ute i gæren eller havan. Kjør den i sted? Jeg halte jeg gjort det med å ta til borset. Ja, med å ta til borset, ja. Det som det gjør det kjøtt. Og så hoksa av henne at det var det som skulle til høgtøyene som han ber han takka seg det til han hei jo pengene under hånden. Akkurat. Ja. Ja. Ja, det allt dette her en kanskje særlig Johannes som gjør så nek bort ur. Ja. Tog samskiften som var mittelen Jesus og lærersveinene der. Det er og så jeg husker om at det som du sier at Ajotas var vidt til første brevrådningsene. Ja. Så råkte ikke vi at vi hadde bjøven vi, hvis vi visste. Nei. Men jeg hadde akkurat det store ute at han vet alt da. Ja, han vet alt. Men vi er så hjertelig velkomne og lykkevel. Ja, det er ondre, altså. Ja. Det er ondre kjølt, da. Så er vi veldig inne i Aris når Jesus byr, Og han sier at jeg byr ikke bare for Jesus, men også for tøymen som vi i årene tar. Kommer til trygg og med at det skulle være åkt som to ferger, stå i mer, og jeg jo i der. Jeg løsne til jeg skulle være åkt i åkken, for høymeren skal trykke at du sendt meg. Johannes sier sånn 20. Ja. At det er så størst at vi tar først vi at skilja. Ja. Hvor så veldig det er. Altså menneskenslige relasjoner som man kan si at hver tjonaband er det mest innelige og intime. Ja. Men så er det relasjoner. Bøttene, de vekser fra åkken. Og så er det
arbetsplatsen och kollegor och så vidare, ja. Så hugger jag nästan till man kanske finna sig partner till att göra förrättningar samma via. Och allt det skiljer vi dåliga väl som sålas, ja. Ja. Men här tar Jesus inte bara om att komma och ha vanliga fällskap vi okkorna. Och för så vi tål okkorna, men han säger att vi ska just ett vi färgen och han. Ja. Och det är ju något helt annat. Nettopp. Och det är okkar inskjøtt at vi sitter her og tåsa at mennesker skulle få komme kjenne hentan her verilige einleikan og i hånden, og vi hånden. Ja, det er han sier at de alt skulle være oi, som to fæger er i mer, og er i det. Ja, akkurat, ja. Ja, ja. Og det er så, det er, ja, altså, man kan faktisk ikke skilja det som så løs, ne? Nei, ikke på en løs. Men det som kanskje større enn å skilja det, det å få lov til å erfære det. Og oppleve at det verilig sånn som Jesus tåsar sitt ingen her, og sier i så senaste samrøven, han hever vi lærersvennerne her, og så kommer han til bønnen og man har det hele. Til at alltså och han är i mitten här eisen vid kanske nämnda korsen jag syns det om att han säger i kapitel 15 att det är vinträje ja och tidigare greinarna där och om man vara i honorna ja och det är en fällskap som verkligen vill lag ja ja men hvis man husker om kvar veit at det er Det är framför med också lunch och att först var ju tutning var för gott i Kristus. Jag kan veta. Jag vet att alla var samma tutning alltså för honom, så för honom, ja. För honom, ja. Ja. Så att det var löje att det är såna som för honom det har så stor tutning. Så vet jag löje hvis jag inte vet. Och min tydning för honom. För personligt alltså. Ja. Han drar mig så tatt till sitt hjärta som är ångat i avvär. Och tanken säger är om kärer. Och vad gamt med i himlen och ner. Tog jag gleda mig kanske med folklor som löster och stärren och fel. Och jag som var vänläsor och allt det här som Velte vi tog, ja. Ja. Så det är ena kallt ett underfullt som vill driva fram här och som var ju sån räkar öliga väl, alltså tajman. Det han åpenberat här. Akkurat som det ständer bröven, alltså få åpenberingar till kunskap han. För jag skiljer vävnerna och vi kallar vi. För så röker det dåligt. Arvar han så mitten det jag lov och hur jag med av kraften så är som jag kom viskar som har vuxit i Kristus det han röstar offrat om dig. Sätter han vi högre så in i himlen. Men här är det vi om. Ja. Vi det sett och in i maskan. Vi honom alltså. Det är ju åkara. Åkara stöva. Akkurat, ja. Och här är åkara tillstånd. Vi är så lika någon som han och livroj och har just ett lätt vi också. Och tillståndet han kan ju brötas men stövan hon brötas inte. Nej, hon brötas inte. Det är så om ett avvärst alltså. Ja. Ja. Det är det här vi att känna han. Ja. Nu nämnde du att det är att för hon är att lycka kära. Ja, alltså. Men det vi också om sånkra vi mästiga nu på Facebook till och där är inte några danskar som skriver ett annat och här kommer öland några vi mästingar 4 i motor och det var innanför det andaliga. Och här var öland några öla man kan säga arroganta meningar om hur tvattlot allt det här är och så vidare, ja. Men ta huxi allikevel at det her som Jesus sier vi kvinnorna her vi Sikarsbrunna,
Han ber han om å få drekka, og han spyr hvordan det blir til, at du som jøte blir med samverska kvinn om det drekka, til jøter kommer ikke sammen samverjare. Så er det her som Jesus sverer henne, hei du kjent gavegods, og visste du hver han som sier, visste gjør meg å drekka, så hei du bli han, og han givet her livande vattna. Og jeg husker bare, ja, men menneskene, de kjenner ikke han, de kjenner ikke så gavene, så de vet ikke bedre, ja. Men akkurat oppgave som tryggvand i ødel, altså, det at omboa han, således at mennesker kommer å kjenne han. Og her har vi også øyne om dette her, at han kommet for å djeva. Han krever ikke av oss. Han bærer djever, ja. Og verleg faktisk han, at han satser bare på det som han selv djever oss. Han satser ikke på det som vi selv fyrstiller oss, at han krever av oss. Ja. Og det er så lengt. Og man fyrer alt det menneskenslige. Ja. Så vi sier, som naturligt nei, ikke for ikke. Altså, hva skal jeg si, at du måste gjøre det for kjent han til å få han, ikke? Nei, slett ikke. Men her han ikke. Nei. Og så det her som du, akkurat sier 20 og 21, da jeg sier dyra bær i årene her, at jeg blir ikke bært for hæsson, nei, men eisene for taimon som vi åren tarra koma til trygg av meg. Ja. Og det så akkurat det som altså hvis det ikke var hent, hvis han hette var tidlig på ur bønene, så rakk frelsen ikke til okken. Nei. Så rakk bådskapen om Jesus ikke til okken. Nei. Men tog bedre, man må bare si takk og lov, så sier han hese i årene her, at han bier eisne for okken som kommet trygg vi åren fra Taimon som har vært undan okken, atlan veien, helt atter, til hesa løtene, at Jesus sier det til. Og eisne til verset som men god som røyker miskon til og det snøversen som du nevner, ja. Men god som røyker miskon, hever for mikla kærlega sin skuld, som han elskar okkom vi, røst okkom opp vi Kristus, og sett okkom vi hånden og i en himmelsk heimen, og i Kristi Jesus. Det men god som røyker miskon. Hever for mikla kærlega sin skuld, som han elskar. Det så, det så iverfyllt av kærlega. Det da. Ja. Ja. Så at her kom framfor meg som jeg skriver i i skåan av Kristus i to. Anten til minner av oppgaven nå. Tryggvene nå mye virkende skruv. Vinna vi dårtgods menneske to. Ongen kan framløye gøskåra, avspekla støyna, så lengt vidt bært nå. Hovalet at Herren, det sier. Altså det noe som vites, og i trygg på nå, suttja. Ja. Ja. Ja, og meira vi kommer kjenne. Ja. Meira, altså, bryta til en verleg og jokkona. Og så det beste vøyt hytning mån for god i Kristus. Kjært vær best vøyt hytning mån for god i Kristus. At det kjært vereløg av tilværende og i dårtene, visken og gjørende. Altså det man i tilværende i dårtene kan skå han og trygg, va? Så kjært det en vereløg her og tøyene tjokk. Att vara som han vill ha kunna vara. Akkurat, ja. Och att det ösne. Eller tøtninga mig till man blir gammal. Och så var vi Aron. Att då
Ja, att du inrättat det, alltså att du leter han inrättat det efter tog som. Det är hans rättlarnas själva. Så att det är standande bara hoxan om man. Ja, det är ja. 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 Ja, det är akkurat det och alltså vi vet ju utifrån åren och kunde för så att eisen huxa kom till att allt det skapta är kommit till. Ja. Vi honom. Ja. Ja. Det är till en affär och det är man så samt om här inte värre, ja, alltså skapta. Ja. Så det är kommit till och det må vara kommit angstes från. Och så tar vi så kommer vi här fram till skaparen själva som vi uppenbarar mellan människor som människa. Så är det att han förer himmelen självan in, och jag ska säga att det är eviga, in i tøyene. Ja, akkurat. In til okkorna. Ja. Og tar vi også om de 3 årene, det er godt og vel til kanskje som Jesus var utjeneste åren han lei og døye. Nettopp. Så brukte han så avmedelig nekva tøy om at bruka vanlig menneskelig vieskifter til å forklare til å skjønnelige og til avgjøre, til himmelska. Nettopp. Og det har vi så talsmannen hele andan til at gjøre det i stedet for, ja. Nettopp. Men under det som har høyt noen at Jesus bygger, ja. Så leser vi at det bygger ikke bare for Jesus. Meisten for tøymon som vi åren tar å komme til å gå med, at de skulle være høyt som to feirer til mer irritert, at øysten de skulle være høyt i åkken for at høymeren skal trykke at du har sendt med. Det er Jan 16, 21. Og til så løyer vi som her av vita tøytningen av hvor man er. Men hvis det ikke det som blir kjennemerke, så kjenner jeg med. Ja? Akkurat som jeg kjenner han. Så gjør jeg åtte i hånden. Så du kan si at det er åtte i hånden. Også om hva det er som gjør han til det som han er og i hjertetøynen. Altså hele anden ombår han og gjør noe. Altså det er noe så helt underfullt, altså. Akkurat som han ble av gode færen og sånner, ja. Han sa da, vi har fått inn her, av Maria. Så kom det godt, altså, et eller færen og i Hesum, altså. Færen og i himmelen til honom, vært han som talianten som kom over henne, og så ble han vi baden vi honom. Ja. Ja. Att det är alltså så otroliga det gamla sätt alltid obegripligt då. Det gör det. Det blir obegripligt men det är lika väl i trunne giv och att som är verkligt. Ja, ja. Jag vet att onkel nämnt taminterna. Ja. Men tar vi så också om Maria så var det inte att tillvilt för hon var. Nej. Men hinvägen så var hon människa och som människa var hon ofullkommen. Ja. Men att hon har häsa lötna hon blev gitt i liv i henne så bär detta ofullkomna människa och på att det fullkomna människa. Ja. Och i sin liv, ja. Och i sin morliv, ja. Och onkel har brukt akkurat de här mynterna som är en fin mynt och på åkken eisene. Ja, det har vi bara att samma och vi åker hjärst. Ja. Ja. Men mynten räcker kanske bara till dessa följningarna här. Ja? Men kvar vi vet är det alltså in teaching och i goddomen. Ja, akkurat. Vi tjökten Jesus Kristus som blev människa. Ja. Och det bröts det inte. Hon fattade ju vattnet och så var att han skillnad kom och i det förhållet som är pura naturligt. Ja. Men det här som vi är fött in i, ja. Ja. Alltså det bor i och det kan
ingen brøyta. Ingen kan vika til. Og tog at det uttales her, og nu vet jeg akkurat når effekten har. Best var i tøtning må for god til Kristus. Og just verelodgen av tilværende i dårtene virkjen av gjørende, men enn det jo trygg ikke skåen. Altså, best var i tøtning må for god til og i Kristus. Altså, så åpnet det seg. For altså, innom mot hjertet, altså. Og tøyt. Akkurat, ja. Og eisne til som ser og lustar, du det som personen som satt som du trost av Krist. Ja. Det altså, det en kjennskapere som du tåsar om. Ja. Han så medelig av strandtøytning, og nå sitter jeg onkel sendingar hver og i bøden som blitt adopteret fra Fjerskotnon, London og til Danmarskar, til det som vi sitter. Ja. Hvordan langselen og i teimen etter å komme kjenne sitt opphav for å vite hva man selv Akkurat. Og egentlig hatt en øyelig god mynd på akkurat støve og tilstand. Vi har så fætlig større tørv å komme kjenne akkurat opphav. Akkurat antallet opphav. Akkurat. For at vi selv kunne vite hva vi virkelig Akkurat, ja. Det det lekker. Ja. Vi vet ikke langt og i halten noen. Nei. Det færre, ja. Men vi og i Kristus. Ja, han akkurat virkelig opphav. Ja, han opphav. Og det veldig grøpende jeg sutja, i aller fleste førhånd jeg ser så finna, ofta sina mamma, ja. Ja. Og her vi noe syskjen, altså en frier kommer i ved deg, og til få en helt annen syne på seg selv. Tror jeg nå kjenner at det så et opphav. Så jeg hadde faktisk en fin mynd på akkurat. Tarv og å kjenne akkurat opphav. Og tog dette her, altså, det løser med noe vi her, hver vi noe i imenske versene. Tog hette her, hese bare versene i Efesos brev 2 og 4, hese 3 versene, 2, 4, 6, ja. Så sier han her med den andre at her så at her i verset ikke vi mun tutninger, men god som ryker miskon, hever 4 vikla kærlega sin skuld, som han elskar i okkom vid, røst okkom opp i Kristus, han røst okkom opp i Kristus, altså færre. Og sett okkom vid honom, og i himmelsk øymen og i Kristus Jesus. Altså, vi vet, jeg har samme videre som han. Ja. Og det, altså, hvis det ikke veker åken opp, så kan det ikke være sånn. Nei, det altså. Ja. Og akkurat disse her brøvene til Paulus, det kommer særlig fram her i Efesos brev. Ja. Altså langslen tror han ikke hon etter å fortelle oss hva vi virkelig Akkurat. Ja? Ja. Altså, han vil at vi skal ha kunnskap om dette. Akkurat. Ja. Og hva det som giver honom til uten her, til kommer fra Herren selv, som kallet han og valgte han ut til å bære denne båtskapen til oss. Vi var inne i at vi nå 4. Det ble vakter av morgen, ja, vi har noen som alltså jag kunde inte minnas att jag också om Arne savna ju. Det var så vämmeligt kan man kan säga. Alltså för mig och där fick mig också om att var det området att du var världen för tog för världen det mot. Det till jag säger det. Du kan säga att jag bestämde inte. Jo. Du bestämmer det. Hvis du vil være av nærka som bare tilvårste om, som vaktet det morgen, og du stod her på jorda et eller annet, at det et eller annet her, skamfotler, at være vakter av
2 personer, alltså. Och jag får också inte nu att ta ju så det var det som om ta hem till första år. Jesus av djävulen. Ja. Och så var det och i tog som vi läs just till en djävul som och ta han säger vi gick fram så kvarvarna. Och så ta ju men han kom alltid efter att pröva. Och det gör det så väldigt livande för mig här, alltså. Kvar vet ju till av maten. Bara det här uttryck. Och så att uppleva att i morgon vaknar jag vid honom. Som mot lov. Som väveren, som sannlagen, som lov. Och som inte kan komma till färgen vid honom. Och det blev en så omätlig skickning. Den började innanifrån och ut. Att han var han som vakt. Ja. Tog han öje med. Ja. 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 Jag kom tankar om nu korsarna att nästa första tøyna. Ja. Att han är här alltså väl uppleva sig här fyllings av hela andan. Ja. Så var akkurat det att vakna, det ringas att jammaras. Ja. Det var väldigt. Ja. Men det så var vakna och inte på en väg, men det gott täckarna gå löt. Det kunde bra komma till arbets och allt och det lukar så lattna, ja. Men ankers väckna så hävdar vi tøyene akkurat samband vi han till kunskapen. Ja. Till att jag vet om en innare människa, så om en vit i eisne. Ja. Men det här som Paulus omtalar som hina fotle vitsvisse, ja. Ja. Att hatta kommer inte fyra långs. Nej. På handa matan, alltså. Och du kanske syntes sporadiskt, men det kvarver beina vi som dag för sol, alltså, så vaknar jag och jag vet, alltså, jag pjöst inte det lukka som att göra näka fyr att få fätter ut och som lukka väl bor i mig, ja. Jag vet inte om man kan säga det på samma måte, jo, faktiskt, ja. Jag minns en agent som tar ju ung. Och jag hade hon var dötter Nancy och hans David i Håkaren, ja. Och det var så stolt att jag spelade vid henne. Och en tog i kvar och vi var helt ankommen. Och Arnon då, alltså. Det knappt jag så färna synja. Deras namn i himlen, deras namn. Deras namn i synja, yes. Och så hände det att agenter var också här som härstavarna. Måste synja där. Måste stäcka Jesu namn upp till oss. Förfänkeligt. Och så är bara alltså kvoi ser du? Nej, det var inte kvoi. Och så sang hon om mat, ja. Och ta mest det att det är kostar för in mot hjärta. Ja. Akkurat att det är. Det tror jag snabbt. Det är sånt till söndagsskolan, så. Ja, nettopp, ja. Det var en særlig. Hur gammel hade du varit av oss då? Sen 20 år. Ja. 20 år också. Det är alltid hon var 1 år till en dag. Så en påper. Ja. Så och så sagt hon att det här vad vi är och genom. Toi. Hon var hans och han var hennes. Bo igen. Ja. Men att det är akkurat det. Det är akkurat det. Ja. Och jag husker om att det är som man så säger eisne her i 5. kapitlet i Efesos, där han säger det kan inte drukken av vina och i tøyer spytling. Så säger han nej. Lät det kan fylla av andanom. Och vad är det som så händer ta? Jo, sier han, så det tala kvart till Anna
vi salmon, låsången og antallig voisen. Og det som han her. Ja. Det var det ikke forstand. Han er gentan hun gjørst da. Ja, han gjør det. Ja, og så synge og spille for herren og hjertetikkere. Ja. Og takk alt det gode og ferdig for alt i navnet Herre og Jesus Krist, så. Ja. Så det gjør vi også, Ja. Og tog er faktisk selv, man kan godt bruke det som skaper øtta og mer, hever ikke noe vi hentan andan å gjøre. Ja, det er nettopp det. Og tog blir det i verleggen så halvdagsne, at ta og faktisk kjenner til øttene. Hva skal jeg så leite til da? Så må jeg leite til disse kjeltene, som bare hever gaske, og kærleika, og oppmuntring vissere. Og så fyller gjørst og så at vi, hvis det er for at hashtag var en annen som du nevnte her, ja, er vi så for at synge og spille, for nøren, og ja, så til tala kvart anna vi salm og låsangene, og andre i voisen. Ja, nå er det måneder tog, og så er elneidast og kjeltast. Ja, tretast. Ja. Fast då jag läser näka jag omsätter det. Vi har det här. Hur ens kommer hjärta till en hjärta levande boskap. Ja. Det var någon med oss som stod runt och hackade där stående och fyrröka sig till uppgaver och i tillvärden. Men först av allt någon yngste ser väl utgjort en sportbil som han i flera månader hotigt när i skoa och i synningar har till bilsäljarans. Och detta gav han till känna för färgsyn som är en mycket med åra. Och färgen han köpte honom en bil. Men han gjorde det på en sån till han var inte tryggvande. Alltså häst ner. Sonen. Han ville vinna han för Jesus. Och så köpte han en bibel, en väldigt vacker bibel. Och han kortade namn av bibeln, sonen. Och han skriver i honom en check som bilen kostade. Det är inne på bibeln. Och ta i en sån, jag var inte allt utan att jag läste så köttla med han i tuttet där. Och så var Jesus trygg så. Ta så pappen rätt om gravarna. Han blev så ättler att han kvarv. Han rymde. Han kom omkring i ömma till färg. Fyren han hörde fick bo om att pappa med dig. Och ta för han hem. Och tar han kommer in i kammaren så ser han bibeln. Och ligger här. Och täcker han upp. Och kvart händer nu och han lyckas som. Nu för den där sin checkren av golvet. Och här ständer han in i hånd. Och daterar han det här inne i handlöj. Äldre och nekvar och färd. Då står han att det. Det är långt jag inte tryck. Akkurat. Ja. Det är långt jag inte tryck. Ja. Hej, du kjent gav og gods. Ja. Han Hva visste du? En døme om hvordan en pappa kan vinna sin son. Han råkna självande vet du att han blev så glad och allt det där. Nej, det var inte det. Han var bara upp till vid bilen. Och inte vi. Bibeln alltså. Nej. B. Och det var öjligt han grät. Alltså, han nästan stäckade tjattra och gråt. Att lära en färden och han gått till att nota sen var pappa. Men här ser han det inte för flesta. Så han köpte lite på händerna. Så Nej, helst. vi vet att det. Ganske ikke, nei. Men jeg tykker at det er ofte sånn i livet med Jokon. Kanskje enda at når vi kommer til slik. Ja. At vi vet ikke hva og ligger 18-4 imensk ting som vi ikke vil kjennes vi, ja. Men det er som onker har sagt at det er forkladda sikninger, ja. Ja.
Ja. Og er vi så, eller er mennesker kommer til trygg, så har det ofte øyelige sterske fordomar Ja. om dette her vi trunne. Rätt. Men så kommer løter i løyvene til mennesker hver og ja, hver tørveren bløyver og at kommer kjenne noe som er større enn det som man er uja. Og ta feiren til reier her, da, Ja. til at la dere komme kjenne sikningene. Ja. Inte problem. Anke trobeleisene. Han är ju färgen där. Ja. Ja. Det är till fullna golten varst det var det som bidren. Det har bräckva i checkren, no? Mhm. Och hur som man kan se av inte fra om sikningar gods. Det är inte alltid och inpakka jag tror akkurat inte. Akkurat, så du helt av i tog, ja. Ja, jag tror akkurat inte. Rätt upp, var det godt. Ja. Och så är det då. Om hettan nemer hjärtat och ger så väl, lät det ger åren att det till fullna. Vinner det läsa åren till för ett hem, eller om till ett hem och läs hentan vårskapen att ända. Så att det är så otroliga gripande att läsa. Mm. Ja. Lejan ut att i morgon. Ja. Han är nog slänkor men han är värd att läsa. Ja. Ja. Länge sedan du tog det, Ja, nu länge sedan. Ja. Men till så igen i för Facebook. Alltid. 13 till lunchkurs nu. Och lunch och 2013 och 2015 och 2015. Det var allt var skivivingar samt vi med själva. Och måndag förrättna som när kan blåkar ner foten och då så måste ta böjen och så det var forskjelligt. Ja, jeg minns alltid at du Ja. Men det är så underfullt att vara alltså bjärga och så att inte säga något annat än detta. Kan man i ronkor och bad. akkurat, ja. Tittar man i bad så vill man det. Och så kom han då att han tar det blev en verlöjt, ja. Och det är omkant för framåt. Och så är nu tjänsterna och så framväg så. Ja. Ja, det ja. Ja. Ja, alltså jag må bara säga det så. Det är så blev vi inspirerade av och så skriver jag ett och att namn mot god färg. To över 12 och höjra rött mun. To i henne i ett här given personliga. Jag älskar det och signar det avhaltande. Alltid vettar. Jag vill inte ha det till att geva mer hesa lötena av tojne och idé. Jag stod till röjar att tacka mig för gavarna, nöjgav min, som är ett liv i Kristi Jesu, Herre tojn. Tack för Jesu underfulla lötena samman vi med. Det är rätt skott. Alltså, det är bara så. Ja. Så. Ja, det så långt som man över missfärdiga tankar om hur färgen är och vad han vill och namn. Och det kommer inte allt som tryggvande i eisen hava. Så är det väldigt torsk först att njóta siktningarna som man gör. Ja. Men han har inte päta sikta. Nej. Så att han vill ha samband vi och han vill ha samfälla vi och det är akkurat som områpe i Orstagärnon. Adam, hver du, va? Ja. Eller människa, hver du, va? Ja. Så, och han langselen, han ligger i god til sjálvona. Ja. Tog gav han sånsøyna.
Fyra och en öl som det har sagt det, ja. Ja. Så det vi har en futjenda som alltid røyner så og split og miskyllingar i middelen. Det som han reis mest til at vi virkelig kommer kjenne god som færger okkara, og her vi kommer kjenne okkara selv i håndene. Det er den største høttene mot ønskapen, mot djevelen og sjølvene. Det er at jeg og vi kjenner, vi vet hva det i hånden. Ja, ja. Og at det akkurat verilige identiteter, ja. Eisne var det framfyrir meg til det hendte vi kvart. Det hendar hovor, altså. Og hvis du drømmer og ter om akkur som kanskje gimte der mot det, og så drømmer du det er noe en hendar hovor. Mot det tøymon som var det til, ja. Och så vaknar man och man skammas av livet. Men det är en dröm alltså. Ja. Så Det är akkurat, ja. och det är för allt någon är att minnet kommer då. Ja. Och så är det så öjlig månader alltså. Visst det är i miskongods. Ja, du huxar om hesa enda personer. Det som hände här. Och du salvar det av en miskongods. Du salvar akkurat som färgen hända personer vid så inom miskon. Lika mycket. Ja. Vad han har sagt vid det. Ja. Och så. Men jeg har en affär haft, jeg kjenner vel disse drømmene, men jeg har en haft en fullkomlig øvelsedrøm. Ja. Og det var sammen med en person som har vært, ja, vi må bare si, han har vært øyelig ljødre mot meg. Ja. Rettelig allment, og jeg følte øyelig årettvist, det sier jeg ikke. Men innen tvær det så pyntet jeg meg ordentlig ytterlig, altså. Men så til en og natten, en tvær tror jeg det at han nå er til det. Så nu drømmer jeg den personen. Men jeg drømmer han ikke som til løtene, han gjør det her mot meg. Akkurat. Men jeg drømte han her fremme, ta Jesus at du kom. Altså, ta i alt dette holdslige er færre. Ja, det är färdigt. Ja. Ja. Og jeg ble fullkomlig av løster. Ja. Vi er nå nå av sånn drømmen. Ja, det var det. Og så hadde personen, altså, ångat at på samme måte. Nå, så var det. Så det var øyla spesielt. Men, og hver kommer hæsen drømmen fra? Ja. Han kommer ikke fra holdt nå. Men han kommer fra de andre som bor i okken. Akkurat, ja. Men så lenge som vi er her, så vi, Ja. vi er mittelen holdt og anta, kan man säga. Men så vi ofta har citerat fra Galaterbrevnen at det er strøy i mittelen holdt og anta. Jo. Men anden sikrar. Ja. Anden sikrar. Holdt må vi ikke. Ja, akkurat. Så en dag det ute vi holdt noen. Det kommer ikke fylltjokken i avhøra. Nej. Og han sier beint fram her i 4 Korint 15 at holdt og blå kan ikke arva rydgjegodsa. Så, og til her vi ja. For kanskje det løg, jeg var det ikke, og for kanskje det Nei, løg. eisen til ja. Nei, jeg var at det så om etter det jeg trodde ikke mye, at her var den rette balansen, no? Ja. Og omgang til å lete. Lete til fra fri som av holdt noen. Vi vet ikke i holdt noen. Nei. Vi er i andan, no? Men det er akkurat det, altså hva identitet kjennes vi via. Ja, klart. Kjennes vi bare, eller kjenner dere selv bare etter de gamle, fallene og brunalige. Ja. Hvis det er en fire, at vi er kommet inn i en nødja føying, vi Jesus er egna løyve, ja, og anta. Og til her, utfattelig være til åkken, for en enkelt av åkken. Og jeg kan som så bare hukse om meg sjølven i som føren her. Jeg er ikke løyve til å pynte det på han egen annan. Nei, det er ikke stil. Men kjenner jeg verleggen, sannleggen og just tingene, ja, men så vil det lettere til meg at kjenne noe som sier fettelene som ligger frem i vennene. Ja, jeg husker nå om at jeg kan kjenne trollt nå. Sett noe rundt 5.
Ja. Han säger här från vers 14 till kärlek Kristus tvinkar och. Vi tar ju dem så en dag för öll. Ja, nu vi inne i här som samma. Så det öll dig. Och han døye för öll. För att han som liva skulle inte långt liva för sig själv. Men för han som døyer oppristning för dig. Så kommer detta vers. Ja. Jeg minnes da jeg først leste, altså. Det var en sånn sankeren i øymer, altså. Kan det ta? Her er det kjenner vi til ångene til holdt noen, og så får han det. Om vi så har kjent Kristus etter holdt noen, kjenner vi han jo ikke langt så, og hva om tog en i Kristus, han førte tøyen og møyen og anjo og alt, han ikke skapninger, et gamle fære, det var nødt. Og alt det fra gode som i Kristus samtidig åkken ved seg sjølven, og gav åkken til andre som satt her inne. Tog i Kristus samtidig god høyme ved seg sjølven. Tilråknet av en litt kjent, og han har lagt ned oi åkken år satt her inne. Vi tar sendte på i sted Kristus her, sånn at jeg var god, og ja, men vi åkken, vi blir i sted Kristus her, her satt vi god. Vi han, som kjent ikke sendt, kjørte han til sendt for i åkken, for jeg vet jo han skulle være rettvis og gods. Og sånn det. Ja. Ja, akkurat. Ja. Altså, det er så aktuelt. Tog jeg hver i Kristus, han i åkker i hjertet. Ja. Han i åkker. Og vet i hånden, altså. Ja, ja. Det altså, vi husker etter verset langt fram her i kapittel 8, vers 9. Ja, de kjenner jo nøye Herre okkar Jesus Kristus. Ja. At han for tikkere skuld gjørdes fatakker, tar han vær ryker. Fire at tid vi fatakt hans skuld til være ryk. Og om vi kunne umynda okken støvna, en pappa, en forelder, som får møvlega til å hjelpe sånn fatakke bøttene vi tøymelige sikninger som takker til å bøyla til å gjøre. Men de skiljer det ikke. Bør vi livet til fatakke livet, ja. Det ganske avhugsende for okken. Men det kan være verleist om okken, tar vi ikke suttja hetta rydgjødømme som han verlig hever giv i okken. Altså han som var ryker, altså han gjør for okkara skuld fatakker, for at vi at han ble fatakker skulle være ryk. Og tar vi som rydgjødømme her sammenhengen, tar det ikke tøymelig, ikke penger og okner da. Men tar det som tar himmelske skattene som han omtaler i Lukas 12, her som møler og ruster ikke etter. Da. Altså, virer som ikke kan skala, og til det som uverleggen okkara, altså han sier lokkende og drejende, kattlande rødt, ikke vi skal liva ut i rydgjødømmen. Helt enn å liva et ussaligt fattigt liv, andalige hoksjommer. Ja. Så det blir vel til å være fatakker ut i trymlige, men ryker ut i andalige. Ja, det blir eisen til å være ryker altså ut i trymlige og ryker andalige. Alt det blir til da. Men eier vi ikke det her, vi eier det, men kunne vi ikke, eller du har vi ikke gjøre bruk av det, så blir fatakdomene på en måte alt for store, så han pjøs ikke være. Jeg minnes en kone, og hun var klaksføk, hun var i Vitja, det er sånn at jeg var gift nere. Jeg var nere ta og ferie, Vitja. Og så tar jeg sitte i bilen, og jeg bare løyer bilen, og sitter i flikkværnen. Så kommer han inn, og jeg så ikke han så veldig forandret. Og hun setter seg ikke mer. Så sier jeg ved henne, du kan stente inn og ja, så jeg var litt om han. Det var tog jeg at nottene som var ferdig,
tar ikke av er mor, døtteren er et arbeid som alltid er vi er om natten, ja. Da ble de med over inn og stjål. Men han gjør det henne jo ikke. Han ble pura, altså, på neste tid, altså. Og så sier vi henne, ja, men gå, altså, han gjør det der ikke, nei, men jeg fikk ordentlig sjokk, sier han. Så sier vi henne, men du har jo det som andre kan takke fra der. Ja, akkurat. Og det var utrolig hva dette virker vel. Ja. Heim og det hus, og her brent ånden inn. Ja, nettopp. Helt ikke. Og jeg helt det var så vekkert at bare slippe være at han som kunne sitte og åka her. Og regna å få glemt det her. Det var just det, altså. Men det er, altså, Ja. det er for så akkurat at det er at Ja. jeg synes ikke at det er større. Ja. Selv ta ut at det er litt latila. Ja. Ja. Men det var hålet. Ja. Ordentlig hål. Ja. Jeg størte for sløtene, men det var ikke stora fyr. Det kom inn at det. Ja. Ja, ja. Så det är ja. Ja. Så blev det så gott. Hans närvaro är alltid kvillant, ja. Ja. Det är alltid avslappande att samma vi har. Ja, alltid avslappande. Ja. Ja, hon kan det inte. Det är Det kan han inte göra. Ja. Det så versen är alltså att det är bra vi har öppnat brövna för mig att bröv. Det är så att han kan bra. ja. Passar. Det sier det samme. Det var enkle och tala. Så var det till matchbröd. Ja. Det var det. Ja. Det var sån ägt långt om alltså ett litet toast alltså. Ja, ja. Följde mera. Jeg vil si at for meg var det først Efsos-brevet. Ja. Ja. Til at øyene jeg opp. Men så settene, kanskje ikke så øyene jeg var siden helter. Så var det her settene Korintbrev som på en særlig måte. Ja, særlig måte. Det sier dere om medaljen jeg. Vei om tog og avnlegger. Utroligt. Men kanskje du begynner bønnen ved Jokken Paul? Ja, takk for det. Takk for Daniel. Takk for Anja. Takk for det som utanfor her, som høysen så virken, og jeg som verst. Takk for det smulige for i alt for det. Og gav ferie siktene, jeg sier det. Jeg sier år som vi tar både fram her og gjør deg til frels og fire de som høyre. Og takk for Herre at du var så nærryk. Det kan aldri takkes nok for det. Så Herre, vi lät ju åka höjmen att ett hjärta. Vi tog som åka tjuna för vi tog som åka böt och böt och så mer längre på böt. Och vad det gott här är att jag kom till tojen och upplevde hur stod det där åt dem här. Och då gick det ett raj tojen. Det var jag tackat där för jag prisa över till alla det år. Og i Jesu navn, amen. Amen. Så hesen parten av hjertemål kunne enda, og vi får takke for jokken. Og vi dere, Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson som teker seg av ljøvnen, Paul Ferre og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for hesen. Parter av hjertemål som har vært takken som finner av YouTube, om du leiter under Ikto Sjønvarsp. Hesum pastren, han kommer eisne å være lagt her, og han kommer eisne å være sender av tjei, kristlet, kringvarsp, så en ennå fer
tusen takk for Jesus for.